Belastningen fra råskapskonkurransen har gått ut over nakken til Hedda. Hun har hatt en smertefull natt og venter på legen som skal avgjøre om hun kan fortsette å konkurrere eller ikke. Nå går det ikke sånn veldig bra. Jeg fikk jo så utrolig vondt i nakken på de to første dagene, og så våknet jeg i natt og bare svettet og kvalm og nakken hadde totalt låst. Så i morgen så bare måtte jeg liksom holde sånn her for å komme meg ut av sengen for å løfte opp nakken og sånn. Jeg ble kontaktet i dag morges fordi Hedda følte seg litt dårligere når hun våknet i dag. Hun har en tidligere nakkeskade som har kommet fram igjen. Skal vi se her. Kjennes det greit ut? Det er ganske trangt også. Ja. Det er føler meg veldig sånn. Ja, det er ikke behagelig å ha på seg en sånn krage. Det er ikke. Det er for å være på den helt, helt sikre siden. Dette har du jo kjent på før, så det er jo muskulært dette her. Men nå får vi tatt en undersøkelse, og så får vi utelukket at ikke den prolapsen og dette her har blitt noe verre. Ja. For å være på den sikre siden, så vil jeg ta noen radiologiske undersøkelser og en CT av nakken hennes, for hun har som sagt tidligere hatt problem med en prolaps, og vi vil få sjekket ut det grundig i dag. Det å være på den arenaen og få lov å få utfordringer i å klatre og drive og dra og rykke og bære og løfte, det skal jeg gjerne gjort litt mer.